en tilbakemelding fra lokalutvalget. Jeg går ut ifra den protokollen og blir distribuert til dem også. Takk. Du har ikke hørt om det før. Er det meg du refererer til? Ja, ja. Nei, altså, der, jeg har ikke. Men det som er at en ting er det ønskelige, vi vil jo vite konkret, er det snakk om to boliger, er det snakk om tre boliger? Det er det vi vil vite. Ikke at det ønskelige, vi må ha det konkret. Jeg lurer på, kan vi velge talerlista, eller skal vi gjøre det etter at man har kandidert? Ja, takk. Først må jeg takke deg for en fin orientering. Det glemte vi å si. Til forslaget ditt, Anna, så vi har jo som han kjente sa vedtatt noe lignende, men jeg har jo tro på at kommunen sin folk vil ta kontakt med de som er for å. Jeg har litt sånn problem med at skal de tvinge folk til å bo her og der? Det tror jeg det blir litt sånn problemer med, hvis de skal bosette folk ut i Øyrike, så har de problemer med å få komme dit som både oppfyller voksenopplæring og skole og lagt det alt og frem. Det blir også et problem, må jeg være klar over. Men det er ikke ofte det går buss og ferge og alt sånt der. Så det må være et frivillig sak å bli gjort. Så under tvil så skal jeg stemme for forslaget deres. Si om det var jeg kan spesifisere litt hvis det var litt utrydelig. Det står jo ikke at det skal tvinges, men at det skal gjøres i dialog nettopp for å få frem hva det er som kan gjøres, hva det er som utfordringer, hvordan de eventuelt kan løses med hjelp av frivillige organisasjoner og ja. Med den informasjonen som lokalutvalgene og de lokale sitter på. Det var det som er tanken her, at det gjelder sin dialog. Ikke at det, skal, at det er ikke satt fast hverken en antall flyktninger som skal bosettes, eller at det skal gjøres hvis lokalutvalget i dialog med integreringsenheten finner ut at dette er umulig. Ja, jeg kan få svaret på det, så jeg skjønner din gode hensikt. Det er ikke det som er på det. Neida, men jeg kan stemme før det, og så kan vi gjerne komme tilbake til når vi har diskutert litt om å kunne de kommunestyret hvis de er for langt. Da er vi ferdig med debatten, og prater vi også om votering. Sterke produkt. Innstillingen. Gjør vi deg til å starte. Skylder meg. Lager jeg det der. Det klarer vi. Innstillingen. Gjør vi 8. Da er 8. Opp. Innstilling. Og vi går til. Forlåt å gi en liten stemmeklaring. Som vi andre ser, så har dette egentlig vært mye. Men det er nok nyttig at administrasjonen har god oversikt over alle muligheter i hele kommunen, også i utkantene. Så som en påminnelse, at det er ikke noe å tvinge noe, det er ikke noe at det skal være, men det er viktig å ha god oversikt for bosettingsmuligheter som stemmer for. Skal vi starte stemming? Vi starter stemming. Da er det en som er nedfalt, og åtte stemmer. Da er vi ferdig med den saken, og går videre til neste sak. Det blir da tilstandsrapport. Ja, saken med 8 tilstandsrapport for barnevernstjenesten. Ja, jeg må være for unnskyld, jeg må ta en til. Da tar vi 5 minutter, så vi er tilbake 10 på. Du kan sikkert koble seg til det der, da. Koble seg på internett.
Da starter vi med sak 008, tilstandsrapport for barnevernstjenesten. Vi har fått inn Marianne. Marianne Johansen, enhetsleder for barnevernstjenesten. Du skal gi oss en liten gjennomgang av den rapporten. Ja. Har du imot spørsmål på slutten? Det gjør jeg. Ja. Tusen takk. Mm. Vær så god. Ja. Tilstandsrapporten er jo da en del av det som skal være et grunnlag også for at politikere skal kunne få lov til å få et innsyn i barnevernstjenesten, men også få lov til å kunne si noe om noen føringer som barnevernstjenesten skal rette seg etter, og en del av internkontrollen til barnevernstjenesten. Jeg er da enhetsleder, og er enhetsleder for en superflott gjeng på ca. 40 hoder. 37 årsverk, og de er fordelt i 4-5 ulike avdelinger. Som enhetsleder så har jeg ansvar også for administrasjon- og utviklingsenheten, både den delen som jobber med det. Og så har vi en mottaksavdeling, vi har en tiltaksavdeling, vi har en omsorgsavdeling, og vi har en familieavdeling. Så sånn er vi fordelt hos oss. Barnevern. En liten tjeneste i utgangspunktet i kommunal virksomhet. Vi forbruker vel sånn cirka litt over 3% av kommunebudsjettet. Så vi utgjør ikke en stor enhet, selv om vi kanskje utgjør en stor forskjell for mange. Dekningsgraden i Harstad er økende på barnevern. Dette er barn som har tiltak i barnevernstjenesten, minus de som har plasseringstiltak. Så dere ser fra 2022 til 2023 så er det en økende tendens i Harstad. Og per i dag er den 4,1% av den ungdomsbefolkningen mellom 0 til 18 år. I Troms og Finnmark er den 3,8%. I Norge for øvrig er den 3,3%. Vi har hatt en formidabel utvikling i meldingen. 43% økning i meldingen i 2023. Det er ganske urovekkende mye. Dere ser fordelingen, og dere ser seg fra 264 i 2022 til 460 i 2023. Det er mange som er bekymret for barn rundt omkring i Harstad. Det vi ser er at når det oppstår bekymring rundt barn, så er det flere som reagerer. Så det kommer en god del flere bekymringsmeldinger på samme barnet. Så det er ikke nødvendigvis på hvert enkelt barn de 460. Når vi da gjennomgår, det er jo, nå har jeg jo skrevet litt i den rapporten, da, men vi har en uke på å konkludere i melding. Det er ingen fristbruk på den uka på å konkludere meldingen. Skal den gå til undersøkelse, eller skal den gå til henleggelse? Og så er det sånn at 211 undersøkelser gjennomføres. Det kommer i tillegg meldinger i aktive tiltakssaker, og det kommer meldinger i pågående undersøkelser. Men av alle meldingene så har det blitt henlagt 89 meldinger. Det utgjør 19,3%. Det kan være ulike grunner. Det kan være at dette er en sjikanemelding. Det kan være at det er ikke rett lovverk, at det skal sendes videre til noen andre. Eller andre grunner til at det ikke er barnevern. Meldingen er fordelt for aldersgruppe. Hvis dere ser her, så er det sånn at i den er 0 til barnehagealder, altså hele den fra 0 til barnehagealder, så er det prosenten på 23,8%. Det er det tallet som gjelder for den aldersgruppa. Fra 7 til 12 år så er den 36,9%. Og fra 13 til 15 var den 24,1%. Og fra 16 til 18 år 14,7%. I fjor var tallet høyst fra gruppa der mellom 12, fra 7 til 15 år. Der var det høyst antall meldinger i fjor. Nå øker det
ganske betrolig, eller nei, fra 7 til 12. Det øker mest der i den gruppa også nu. Nei, nu tuller jeg med dere. For jeg mener at den gruppa det var mest økning på i fjor var mellom 6 til 10 år. Mens at nu er det fra 7 til 12 år den økninga er sterkast. Det er faktisk litt samme gruppa. Sant? De som var mindre i fjor er blitt eldre i år og følger på. Så, og det vil dere se på tallene etter hvert. Vi har bølgedaler i årstrinnene i Harstad kommune, hvor vi er mer og mindre bekymret for barn. Og det er et litt interessant fenomen å se på. Vil du ta spørsmål underveis, eller vil du ta dem? Jeg vet ikke hvordan dere gjør det. Hva er det som passer best? Vi kan notere oss da, at vi tar det. Mm-hmm. Ja. Det var mye på hjertet, den dama der. Så det er bare å... Og la dere ha startet med. Dere har startet med. en av de tingene som kanskje er litt forundrende, og det var egentlig litt forundrende for meg også, for jeg har ikke opplevd det sånn, men 72% av meldingen kommer fra privatpersoner. Det værer seg enten foreldre selv, barne, foreldre eller andre privatpersoner rundt. Og bare 27% kommer fra offentlige meldere. Det overrasket meg. For vi har hatt en opplevelse av at vi har hatt mye meldinger fra skole. Og så var det ikke sånn når tallene kom på bordet. Så det var litt interessant også for oss. I selve rapporten så ligger det en ganske lang oversikt over hva er grunnlaget for bekymringen? Det passer ikke ut på skjermen her, fordi at det blir så dårlig. Men det ligger i rapporten. Og det som vi primært ser utløser bekymringsmeldingen, det er foreldrenes psykiske helse, ruskriminalitet og høy grad av konflikt. Det er en av de elementene. Og at barn utsettes for psykisk og fysisk vold. Vi ser også at barns psykiske helse utløser bekymringsmeldingen. Og barn utsatt for vold eller vitne til vold også utlyser bekymringsmeldinger. Vi ser også at foreldrene sin manglende evne til å følge opp både stimulering av barnet og beskyttelse av barnet og regulering av barnet er også ting som utlyser bekymringsmeldinger. Og vi ser også at barns atferd og kriminelle handlinger utlyser bekymringsmeldinger. Det er de største trekkene på hva er det som utlyser bekymringsmeldinger i Harstad. Når vi da konkluderer meldingen, så ser dere at men visste jeg den her til dere i sted? Det gjorde du. Ja, sant. Der ser dere. Jeg mangler meg fort. Jeg synes at jeg kjente den igjen. Jeg har lagt den inn to ganger. Det var ikke meningen. Men dere ser i hvert fall at 211 saker undersøkes. På landsbasis så er det faktisk sånn at det går litt opp på melding i nye saker. Våre system er her i dag, vi har akkurat byttet fagsystem, så nå til neste år vil jeg kanskje kunne klare å ta til dere på hva er nye saker. Det klarer jeg ikke nå, for det kunne ikke det fagprogrammet gi meg. Men undersøkelser øker litt grann i nye saker. Under antall undersøkelser som avsluttes i Norge øker litt grann. Men antall saker som konkluderes med hjelpetiltak i Norge går ned. Det er ikke tilsvarende som i Harstad. Vi har en pitteliten økning på antall tilsaker. Den er ikke stor for hvert år, men den øker hvert år. Så der er det litt annerledes enn Norge for øvrig. Når vi da undersøker en sak i barnevernstjenesten, så står den på tre føtter. Dette er på en måte den nasjonale kunnskapsmodellen for arbeid i barnevernstjenesten og hvordan man skal jobbe med saker. Dere ser, det er tre foter her, og det er ulike parametre som skal på en måte svares ut i forhold til det. Og det går på foreldrenes omsorg, det går på familie og miljø, og det går på barns utvikling. Det skal en undersøkelse inneholde, men også arbeidet videre i barnevernssak skal inneholde parametre på det. Når vi da undersøker, så ser dere at vi har 214 undersøkelser totalt i Harstad. Og hvordan de er fordelt på halvårene.
barnevernstjenesten rapporterer jo i alle himmelretninger. Det er SSB, det er statsforvalter, det er alt mulig. Og det nye er jo nå at vi skal inn i et sånn rapporteringssystem der vi kan gå til enhver tid i en rapporteringsbank og hente ut nasjonale tall. Så derfor bytter hele Norge fagprogram per tida. Sånn at det skal bli lettere å drive og hente ut barnevernsstatistikk. Antall barn med undersøkelser i Harstad øker. Også der. Både meldinger øker, og antall barn med undersøkelser øker. Vi har en dekningsgrad der på 4,6%. I Troms og Finnmark er den på 4,9%, så vi er litt lavere enn fylket for øvrig. Men i Norge så går den på 3,9%. Så vi er litt lavere i fylket vårt, men vi er høyere enn Norge for øvrig. Når vi konkluderer meldingen, en meldingsfase er i 3 måneder, pluss minus. Pluss i noen tilfeller, hvis det er særskilte grunner til å utvide en undersøkelse. Minus, hvis ikke det er nødvendig å være lenger inn i en familie, så er vi ikke inne for at en fase er på 3 måneder. Det skal gjøres så kort som mulig, og med lavest og mildeste inngrepsprinsipp. 58% av undersøkelsene henlegges. Da er både barnevernstjenesten og foreldrene enige om at her er det ikke nødvendig med tiltak. Vi fatter vedtak i 30% av saken, og så er det ulike grunner til at noen av saken da, enten på grunn av at de flytter, eller at de henviser til en ny instans, eller at vi vurderer at her er det behov for å egentlig sette inn tiltak, men familien takler ikke ja. Hjelpetiltak er i utgangspunktet frivillig. Så har vi noen muligheter til å kunne pålegge hjelpetiltak, både i form av hjelpetiltak som ikke er så strengt som å flytte ut av hjemmet, men altså det hele det spektret å gå på. Vi har færre og færre tvangstiltak i barnevernstjenesten. Og det tenker jeg er bra. Vi har et annet arbeidsgrunnlag sammen med familiene når vi kan jobbe i lag, enn når vi må inn og bestemme på noe de er fullstendig uenige om. Så det har snudd veldig betraktelig, og det gjør det i hele landet. Det er en gjennomgang. Det er sånn at når vi da har fått en meldingstilstrømning med over 42%, så har ikke vi klart å holde fristene våre. Det er kjempebeklagelig, og det er jo familiene som sitter ute der som merker dette, og som kanskje må gå i en lengre fase enn 3 måneder, fordi at vi ikke har klart å holde fristene våre. Så i 25 saker på hele 2023, av de husker dere 211, tror jeg det var, så er det 25 saker som vi ikke har klart å holde fristen. Vi har ansatte som jobber som bare det for å prøve å klare å gjøre det. Men det er klart 43% økning, det er ganske formidabelt. Den økningen på fristbrudd er høy i Harstad. Det er ikke noe ønsket tall på noen slags måte. Altså på overhovedet ikke, så ønsker vi å kunne ha fristbrudd. Men den er høy. Og den er høyest for siste halvår. Som dere ser på 15 saker. Og den utgjør 16,3% av saken på siste halvår. Så den er høy. Vi jobber alt vi kan for å unngå det, men dessverre har det måttet bli. Det er også sånn at vi har en barnevernsvakt som vi har sammen med Kvæfjord og Kjelsund. Også her er det jo en formidabel økning på antall saker. Den er enda nærmere 50% enn det det var før. Og det er Harstad som drar av gårde med de fleste henvendelsene her. Så dere ser, vi hadde 90 henvendelser i Harstad-saker i 2022. Vi har 190 i 2023. Vi hadde 3 utrykninger i 2022, og vi hadde 12 utrykninger i 2023. De øvrige sakene, de klarer vi å håndtere på telefon.
De andre kommunene ser dere, men det trenger jeg vel egentlig ikke presentere til dere. Dere har sett litt i rapporten sikkert i forhold til hvordan hjelpetiltak som barnevernstjenesten setter inn. Men for å bare gjøre det kort, så er det omsorgsendrende hjelpetiltak, som for eksempel råd og veiledning. Koordinerende tiltak, som for eksempel ansvarsgruppe. Og kompenserende tiltak, som støttekontakt og besøkshjelp. Vi har også kontrolltiltak, både med at vi kommer på uanmeldt tilsyn, men også rustesting av foreldre eller ungdom. Som jeg sa til dere tidligere, vi har en svak økning på tiltakssaker, annerledes enn i Norge. 112 saker. Det er sånn at tiltakssaker, det kan være mange, mange flere tiltakssaker innom det året enn det som vises og telles 31.12. Sånn at sirkulasjonen på tiltakssaker er mye, mye større enn det som fremkommer der. Også i tiltakssaker så er det sånn at vi har lovkrav på. Vi skal ha en tiltaksplan, alle saker. Det skal jobbes etter en tiltaksplan. Tiltaksplanen skal evalueres. Her er fristbruddene ikke like stor, og det er ikke nødvendigvis fristbrudd heller. Fordi at den teller nøyaktig på dato, det som er ute der. Og da er det underskrevne og signerte tiltaksrapporter som felles. De som står i arbeid og det jobbes med for, sammen med familien, de telles ikke ut på denne her, de her tallene. Sånn at det er ikke nødvendigvis sånn at det tallet er like stort. Men vi har hatt noen brudd også der, også en større brudd i andre halvår enn det vi hadde i siste halvår. Andre halvår enn vi hadde i første halvår. Det er også sånn at vi har evaluering av tiltakssaker. Her har 90% av saken klart å få fullført sine tiltak, sine evalueringer, og 97% i andre halvår. Evaluering gjøres sammen med familien og barna. Det gjør det. En glad historie fra Harstad er jo at vi har vært, som en av 10 andre kommuner, så har vi vært med i et nasjonalt utviklingsprosjekt av grunnmodellen for hjelpetiltak. Altså et sånn råd- og veiledningstiltak som skal rulles ut til hele Norge. Det har hele tiltaksgruppa fått lov til å være med å utvikle sammen med 10 andre kommuner og 4 kompetanseinstitusjoner i Norge. De har gjort en formidabel jobb, og de har satt sine avtrykk på det som blir et nasjonalt opplegg. Det har vært en veldig givende prosess, som vi håper er ferdig nå da, og skal rulles ut i 2025. Harstad kommune har vært heldig og fått vært med på det, og også fått mye læring i det. Ettervern er jo det barn og unge mottar mellom 18 til 25 år. Det øker også her hos oss. Her er det per i dag, per 31.12, 27 barn over 18 år som får hjelp. Det der innslaget på at de får hjelp helt til 25 har vi ikke helt sett enda. Fordi at de aller fleste velger å avslutte før de er 25 år. 25 år, da er du kanskje til og med fått barn. Altså du kommer helt inn i en helt annen fase i livet ditt. Sånn at det er mange som avslutter før den tiden. Det vi vet at i 2025 og 2026, så bare på omsorgssaker, så vil vi få over 20 saker over fra ettervern i de to kommende årene. Så vi har igjen, ser dere, den bølgen av saker, at til neste år så er det 11 stykker som blir 18 år. Året deretter igjen er det 9 stykker som blir 18 år. Så der har vi hatt store ungdomskull, med utfordringer også der i Harstad. Akkurat sånn som vi har nå. Antall barn under omsorg som er plassert utenfor hjemmet går gradvis ned. Er nede på 50 nå. Og som jeg sa, de tallene går markant ned de to neste årene. Med mindre det kommer inn masse mer. Det ser ikke sånn ut i utviklingen. Nå snur barnevern fort. Men det ser ikke ut som at det kommer like mange barn inn under omsorg som det gjør før.
Vi har flere barn på hjelpetiltak, på frivillige hjelpetiltak, der de bor en periode utenfor hjemmet. Men vi får til å jobbe sammen med familien og få dem hjem igjen. Vi trenger ikke overta omsorgen for dem. Vi har hjulpet dem i en fase i livet, og så kanskje klarer de seg det bra etter hvert hjemme. Sånn at færre barn har vi vært nødt til å ta omsorgen for. Nå er også EMD-dommen ganske tydelig på det at vi er ikke i et varig forløp uansett når vi tar omsorgen for et barn. Vi skal alltid vurdere både å kunne øke samvær og kunne vurdere gjenforening med familien. I tjenesten så er det fordelt på dette viset. Vi har to årsverk på topp på bakgrunn av sykefravær, sånn at vi, for det å få en vikar for barnevernstjenesten, det funker ikke. Det tar i hvert fall et år å bli opplært i barnevern. Hvert fall. Så det å hente noen som de finnes ikke. Vi sliter her i dag med å lyse ut vikariater, eller få søkere på det. Og det er jo fordi at markedet er sånn som det er for tiden. Åtte. Dere har helt sikkert hørt om dette her med at man skal øke. Ikke hva skal jeg være? Kompetanse, men kompetanse. 8 stykk av de ansatte svarer ikke ut kravene til kompetansekravene som er satt som skal iverksettes i 2032 her i dag. Men resterende gjør det. Vi har en ganske så kompetent gjeng. Og det er om å gjøre å holde på de. Og så må vi utdanne de som vi trenger å utdanne for å få den kompetansen vi skal ha. Barnevernstjenesten har over tid vært preget av mye sykefravær. Det er en tøy jobb å jobbe barnevern. Livet skjer også for disse her, mange småbarnsforeldre. Og livet skjer også for oss alle sammen, og man blir avhengig av at hele måtte være sykemeldt. Heldigvis har den kurven gått betraktelig ned. Her i dag så ligger våre sykefravær på rundt 8%. Nå skal jeg banke bordet, for det er veldig, veldig bra. Og vi har vært, det har gått veldig mye ned. Vi har en gjeng som virkelig står på for barnevern, men det er krevende jobb også. Det å jobbe med andre sine utfordringsbilder i perioder der du kanskje ikke opplever den fremgangen bestandig så veldig som du kanskje skulle ønske at du skulle få til. Det er vanskelig å stå i maven. Så heldigvis, sykefraværet er i positiv endring. Reformen har dere hørt om, helt sikkert. Barnevernsreform, oppvekstreform, kjært barn har mange navn. Vi skal gå til å styrke arbeidet med tidlig innsats og forebygging. Ikke barnevernet skal gjøre dette alene. Dette er Harstad kommune sin oppgave, også dere som politikere som skal være med på. Hjelpen skal bli bedre tilpasset barn og familiene sine behov, og rettssikkerheten til barn og familie skal være godt ivaretatt. Ressursbruken og oppgaveløsninger i barnevernet skal også bli mer effektiv. Det er ikke små parameter vi snakker om her. Det er stor skuta som skal snus og dreies. Og vi må jo på sikt tenke at den økningen i meldingen, den skal ikke komme. Vi skal klare å løse, Harstad kommune skal klare å løse dette på et mye lavere nivå. Jeg vet ikke om dere har sett den trekanten i forhold til forebygging, der barnevernet er den rødeste delen, altså den grønne delen som er nede her, så den gule delen i forhold til gruppen, jeg skal vise dere nett på, jeg ser at du trenger det. Og så den røde delen helt øverst oppe, men på antall prosenter, der barnevernet sine saker er. Den røde delen skal bli færre av, og så skal vi klare å kompensere videre og lenger ned i systemene våre. Litt om økonomi i barnevernet. Jeg sa 3,9% av budsjettet til Harstad kommune brukes til barnevern. Det er faktisk helt på samme nivå som det er i Troms og Finnmark for øvrig. Og det er 3,8% av kommunebudsjettene i Norge brukes til barnevern.
Så vi er ganske sånn gjennomsnittlig på dette her. Utgift per barn som får tiltak, altså tiltak i barnevernet, er 45 000 i rundt sånn cirka 45 000 i Harstad kommune. I Norge så ligger den på nesten 69 000 per barn. Så vi drifter billigere på hjelpetiltak enn i Norge for øvrig. I Troms og Finnmark er den på 53 000. Utgift per barn totalt sett i barnevernet ligger hos oss på 197 000, mens i Norge ligger den på 219 000. Og i Troms og Finnmark på 232 000. Sånn at vi er ikke en dyr tjeneste. Det er vi ikke. Også de barna som får tiltak utenfor hjemmet drifter vi i Harstad kommune billigere enn i Norge for øvrig. Et barn som er plassert utenfor hjemmet koster sånn ca. 482 000 i året. Det er store summer vi snakker om, altså. Det er det. Og i Norge så koster det 559 000 for et barn plassert utenfor hjemmet. Så vi drifter ikke spesielt dyrt. Det gjør vi ikke i Harstad kommune. En av de tingene som dere politikere har vært opptatt av, det er at barnevernstjenesten skal øke antall familieråd. De skal involvere familien i større grad. I 2022 hadde vi fire familieråd, og der det også var to familier som fikk oppfølgende familieråd. I 2023 så var det 13 familieråd, og hvor fire familier fikk oppfølgende familieråd. Til nå i år er det gjennomført 11 familieråd, hvorpå det henvist 16 barn. Sånn at det ligger fortsatt noen i systemet som det skal gjennomføres familieråd på nå også i det her sommermånedet. Så vi jobber ganske iherdig på å få til å øke antall familieråd. Vi er inne i et prosjekt sammen med flere andre, sammen med det statlige barnevernet. Vi ligger i hvert fall høyere enn Tromsø i forhold til avvikling av antall familieråd. Så det tenker jeg vi kan si oss godt fornøyd med. Så er det utfordringsbildene. Det er krevende å jobbe med også andre utfordringsbilder når driften øker så betraktelig som det den har gjort hos oss. Men vi kan ikke la være. Vi må jobbe med det. Vi må jobbe videre med å beholde og rekruttere ansatte. Vi er helt avhengige av å ha kompetanse i tjenesten vår. Vi må jobbe med bedre tverrfaglig innsats for å kunne hjelpe på lavere nivå og få til å samhandle godt når vi har nådd nivå 3. Som er det røde nivået, og der barnevernstjenesten er involvert. Så må vi bli bedre på å koordinere også de saker, og hjelpe familiene og barna. Vi må jobbe videre med familieråd. Jeg sa i stedet vi hadde fått et nytt fagprogram. Det er ekstremt ressurskrevende å jobbe med nytt fagprogram. Det er, ja, vi har ridd av oss håret flere enn en gang. Vi må jobbe med kompetanseheving i tillegg til de som går på videreutdanningen. Vi må jobbe med styring og ledelse. Det er et satsningsfelt fra Bufdir, fra direktoratet, om å jobbe enda sterkere med styring og ledelse i barnevernstjenesten. Og vi må jobbe med implementering av en del utviklingsprosjekter som vi allerede har jobbet fram. Så det er egentlig det som er de bildene jeg hadde lyst til å si noen ting om. Og rent sånn avslutningsvis så har vi gått gjennom meldingstallet fram til nå, sånn at dere får en helt oppdatert informasjon. Og det viste at vi har mottatt 20 meldinger mer i 2024 enn det vi gjorde i 2023 per dags dato. Så det virker ikke som at antall meldinger går ned igjen. Det var sånn kjapt og raskt det fra meg. Takk. Da var det spørsmålet fra ja, takk. Tusen takk for et flott fremlegg. Og tusen takk for at du bruker stemmen. For vi er jo noen eldre her som vi har to ører, men vi hører litt dårligere. Ja, bra. Det er ikke alle som står fremme der og bruker den stemmen. Jeg skulle ønske at alle hadde hørt på det. Så klukset for det. Jeg har noen få spørsmål. Så står det her i statsanlegget at antall, du har jo nevnt det noen ganger, antall undersøkelser, antall barnevernssaker og antall ertevernssaker øker i Harstad kommune. Og det er en utvikling som er motsatt av på landsbasis. Ja.
Da har jeg et spørsmål til deg, som jeg satt og tenkte på. Har det noe, kan det ha noe sammenheng med for eksempel antall flyktninger vi får? Dette med at barnevernet, altså bekymringsmeldingen blir sendt inn. Du nevnte at det var ikke så mange offentlige etater som sendte bekymringsmeldingen, men det var privatpersoner. Kan det ha en sammenheng med at det er litt mer flyktninger i Harstad? Det kan det ha. Det vi ser, det vi vet, vi har jo ikke noen programvare som skiller på hvilken status disse her menneskene vi får meldinger på har. Men det vi vet det var at vi i 2022 var involvert i 1% av de sakene som integrerende bosatte det året. Mens at i 2023 er det økt til 5%. Så vi vet at det skjer. I tillegg så ser vi jo at vi bruker tolketjenester veldig mye. Sånn at vi merker det jo på den måten. Når vi jobber, altså det å jobbe med barnevernssak når du må bruke tolk, det tar gjerne dobbelt så lang tid. Fordi at det er tidkrevende den prosessen med bruk av tolk. Så du bruker lengre tid på en sak. Jeg har et tidligere spørsmål. Når dere gjør en beslutning om for eksempel omplassere barn, ja. Det er jo dessverre noen tilfeller man må gjøre det. Ja. Da har jo vi diskutert noen ganger at bruker barnevernet å høre med familien først før man omplasserer barn i institusjon eller i fosterhjem. Hva tror dere at dere har en dialog med slekt og venner si, for å integrere barnet der? For det tror jeg personlig at det hadde, er best for barnet. 40% av, vi har 40% av saken vårt benytter vi familie og nettverk i. Så dette er også tall vi måles på. Vi måles på det meste. Ja, helt sant. Men vi måles på det, og vi leverer 40% av saken for hjelp i familie og nettverk. Noen ganger så er det sånn at på begynner med, så må vi gjøre en vurdering. Hva er det overordnet behovet barnet har akkurat nå? Og så må vi kanskje hjelpe dem i en fase, en plass, for så å få dem inn i familie og nettverk etterpå. Så det er ting som kan endre seg. Det er det. Det betyr heller ikke det sånn at det er en arbeid med å jobbe med familie og nettverk er også krevende. Det kan fort gå skjevt i resten av familien, når vi benytter en del av familien. Sånn at det er mange som følger konsekvenser av å bruke familienettverk også. Det er ikke bare gull og glitter. Det er det ikke. Også barn kan oppleve det vanskeligere å si ifra til de som er familie versus andre. Men vi tror på at familie definitivt er det beste og den mest varige løsningen for barn. Det tror vi på. Og vi ønsker jo å kunne gi hjelp til flere i våre nærområde. For vi har plasseringer fra Kristiansand i sør til Langkirkenes til nord. Jeg har egentlig tre spørsmål. Helt forskjellige spørsmål. Fristbrudd, det er jo 25 og 214, det er jo ikke mange, som du sier. Men det er jo likevel ganske viktig for de som det gjelder. Enormt viktig. Så lurer jeg på, det står ikke noe om hvor langt utover behandlingstiden det er snakk om at de fristbruddene er. Er det snakk om dager, uker eller måneder? Altså hvor før de ikke er et brudd lenger? Eller før de... Ja, nå tok jeg ikke med meg den statistikken, og det tør jeg ikke å ta på strak arm. Ja. Men jeg tror ikke de er kjempelang. Det tror jeg ikke de er. Nei. Ok. Og så lurte jeg på, du sa her at ressursbruk og oppgaveløsning i barnevern skal bli mer effektivt, stod det på den lista di. Og så var det også noe på dette med bruk av vikarer. Og jeg skjønner og forstår seg for at man kan liksom ikke bare putte hvem som helst inn, og man kan ikke sette dem inn i sakene og sånn, og det er tausesbelagt og alt dette. Men samtidig, dette med hvordan man jobber og er oppgaver som de som er saksbehandlere og som er fast ansatte, gjør som de kanskje ikke trenger å gjøre, er det noe som går an å se på for å hente inn eventuelt ha noen faste vikarer som man kan bruke til sånne type oppgaver for å avlaste de som blir igjen på jobb når det er sykdom og sykemelding særlig
det vi ofte bruker vikarer til, det som skrivehjelp, sånn at de med vår to i sak, og så skriver de i stedet for de faste ansatte. Så vi bruker dem til å lette hovedsaksbehandler mye. Og det funker. Saker som litt enklere, hvis man skal kunne si at noen saker lettere og tyngre, så det noen saker som man kan bruke på vikarer i større grad enn det vi kan gjøre på tøffe, tunge saker som fast ansatte, og det prøver vi på i stor grad. Men det gjelder også for å kunne bruke knyttet til nye, altså de som kommer ny inn i tjenesten, at man ikke øser på med masse tunge, vanskelige saker til å begynne med, og så tar man gnisten ut av det. Ja. Også det siste, i forhold til, nå var det jo en god, fin økning på familieråd, og det synes jo jeg brenner litt familieråd, og det samler alle her i flerebåler og det her. Men er det nok, det skal jo være en familiekoordinator, eller det? Ja, en koordinator, ja. Er det nok ressurser til det, av dem? Er det nok av dem for å gjennomføre? Det er Bufetat, det statlige barnevernet som sørger opp med de ressurser. Ja. Og det går veldig greit. Det går greit, ja. Men men vel noen gjerne som koordinator for sånne saker, det kan mange gjøre. Veldig spennende arbeid, og dere får opplæring fra staten for å gjøre sånne ting. Så det er Mona Kristine Jensen. Ja. Send meg melding. Jeg har også tenkt om noen spørsmål. Ja. Og det ene er, det er litt forskjellige spørsmål som gjør det så samlet litt om. Forebyggende arbeid er veldig viktig, men du hadde en som du sa du hadde en rekapskap, hva som er jeg bare hadde funnet den mus. Hæ? Nei, kom han ikke. Ja, han ble fyrkant. Ja, og han ble svart. I så måte også. Du må overføre turløs. Hva gjør jeg da? Om det blir det for teknisk som jeg er lager. Vi kan ta det muntlig. Ja, altså jeg kan prøve å få det sånn. Det universelle tiltak, hvis du tenker en trekant, så skal største delen av trekanten være nederst. Og det skal være universelle tiltak. Tiltak som kommer til alle. Uavhengig av utfordringsbilder, uavhengig av alt. Så er det selekterte tiltak som er i gul gruppa. Og det handler om kanskje for eksempel barn med psykisk helseutfordringer, sånn at man kategoriserer utfordringsbildene, rusproblematikk, og så jobber man mot de områdene. Mens at den røde delen i trekanten skal være liten, og den er jo de tiltakene som går på de individrettede tiltakene. Så man har valgt etter hvert også å utvikle den trekanten til å lage et gress rundt den trekanten, som handler om forebyggende tiltak som dere politikere kan legge til rette for. For eksempel åpne haller som det ikke må betales noe for. Noen barnehager, noen kommuner velger jo gratis til barnehager. Det er mange sånne typer tiltak som også politikere kan strø rundt seg med, rundt den trekanten, for å få til forebyggende arbeid på en enda bedre måte. Det er noen veldig, veldig oppklart. Jeg har også et spørsmål rundt det med flerkulturell kompetanse. Når det er en andel av barna og familien som er innenfor barneverns sin oppfølging, og det brukes tolk, så er det jo naturlig å tenke på at det er behov for flerkulturell kompetanse. Jeg lurer på, er det en del av arbeidet rundt kvalitetsutviklingen innenfor barnevernstjenesten i kommunen? Ja, vi jobber litt med integrerende i forhold til akkurat det, og vi skal ha en felles fagdag med integrerende til høsten. Og vi ønsker jo alltid å utvikle den kompetansen enda mer. Men det er veldig sånn at man trenger gjerne litt spesifikk informasjon om akkurat den folkegruppen. Er det en spesiell folkegruppe, så trenger vi å vite hva er spesielt for de. Hva er kulturen deres? Hva må vi rigge i forhold til? Og der har vi god hjelp i integrerende enhet. Så sa også forrige taler at vi ønsker ikke plassering av barn under 18 år, enslig mindreårig som de kalles for. Men vi har enslig mindreårig i Harstad kommune. Vi har den tredje enslig mindreårige på tur.
Det er også sånn at når du kommer til å være på et mottak, så er det frivillig. Du trenger ikke oppholde deg på et mottak hvis du ikke vil. Og fær du til en kommune og er under 18 år, ja, så er det barnevernstjenesten i den kommunen sitt ansvar. Ikke sånn. Om det er med integreringstilskudd eller ikke, så er det barnevernstjenesten i den kommunen sitt ansvar. Sånn at vi har dem. Vi samarbeider med integrerende om disse sakene til enhver tid. Vi har hele tiden sagt nei, men likevel så har vi fått. Så det er ikke alt for det om vi sier nei at det er nødt. Da har han tegnet Kjetil i området så langt. Det er noe bedre som har spørsmålet. Men jeg har lyst til å si en liten ting. Det har ikke lyst til å ha skutt at vi sier nei til barn under 18 år som trenger hjelp. Men det handler mye om at vi har ikke den kompetansen i kommunen vår. Vi har heller ikke bygd opp den kompetansen. Det er veldig mange kommuner som har brukt mye tid på å bygge opp den kompetansen. Vi har tatt dette opp med IMDi, at den kursingen som de har hatt, det har de sluttet med. De må fortsette med det hvis de andre kommuner skal klare å bygge opp den kompetansen og stå stødigere i det arbeidet her, når det er nødvendig. Mm. Er det noen flere enn de tre? Mester på spørsmålet. Da avslutter vi etter gangen. Varsågod, Kjetil. To konkrete spørsmål først. Du sa, så vidt jeg klart oppfattet, at du hadde færre og færre tvangstiltak. Ja. Ja. Og så det andre spørsmålet er, i dagens avis så søkte IMDi, nei, Bufetat, unnskyld, etter hus, leilighet eller lokaler til å etablere en barnevernsinstitusjon, hvis jeg forstod det rett. Mm. Og fortsettvis i Harstad og Kvæfjord. Man har jo en barnevernsinstitusjon i Kvæfjord. Mm. Ønsker man en selv? Dette er jo ikke noe som vi styrer. Dette er det statlige barnevernet som styrer, og det har jo vært sånn at i fjor sommer var det krise i Barnevernsnorge. Det fantes ikke en ledig institusjonsplass. Det fantes omtrent ikke ledige fosterhjem. Ergo så ble det barn som vi egentlig hadde behov for å gi tiltak, som ikke fikk tiltak. Og dit kan vi ikke være i Barnevernsnorge. Vi må gi et kvalitativt godt tilbud til barn som har behov for det. Det skal være forsvarlig for disse unger å vokse opp. I offentlig omsorg så skal det ikke være stor svikt. Og det har dere helst ikke skjedd. Noen har sikkert sett Instuklipp på NRK. Det er en dreining der staten tidligere har kjøpt adferdstiltak fra private leverandører. Det skal de ikke gjøre lenger nå. Det skal staten drifte selv, og så skal de kunne kjøpe andre typer tiltak. Så de holder på en dreining og en justering i forhold til institusjonsområdet, og det er ikke vi som har noen ting beslutningsmyndigheten for det. Og det er mer enn en institusjon i Kvæfjord. Det er en i Kvæfjord, det er en selv i Kvæfjord, det er i Harstad også. Så det er flere private som har etablert seg i Harstad. Det er det første spørsmålet. Ja, det var det. Færre og færre tvangstil. Ja. Er det noen årsak til det? Har du noen forklaring på det? Har jeg noen forklaring på det? Jeg tror jo kanskje at barnevernstjenestene i hele Norge har gjort en dreining i forhold til måten vi jobber på. Sånn at vi prøver å få til å jobbe mye mer sammen med familien enn at vi får gå på tvangstiltak. Så vi jobber mye, mye mer med samtykke. Vi gjør det. Og det handler nok mye om EMD-dommene og fra den ene grøfta til den andre grøfta. Så spørs det om vi tror for rett nå. Det vet vi jo ikke. Det vil jo bare fremtiden vise. Så vi er i hvert fall der nå, og det er gjengs over i hele Norge at det er sånn. Så får vi håpe at vi har truffet rett. Men vi får i hvert fall til å samarbeide med familien på denne. Tusen takk. Jone, vær så god. Jeg har masse spørsmål, men jeg skal bare ta noen. Det som er kjempeviktig er at vi har et barnevern. Det er en grunnpilar, tenker jeg, både i Harstad og i samfunnet vårt i Norge. Og at det er godt organisert, og at vi har mange verktøy, ulike verktøy. For familier kommer i alle utgaver, og unge og ungdom kommer i alle utgaver. Men at, at dere har et verktøyskrin å ta til. Så er det jo kjempeflott den utviklingen dere har hatt på sykefravær, jeg må bare gjøre kred til det. Og det ser også ut som dere lykkes i Harstad veldig på å telle det her med å
og få innpass og få samtykke og den biten. Men likevel så er det bekymringsfull utvikling. Og jeg har ikke lyst til å spørre barnevernet selv noen tanker om hva som er grunn i og med at Harstad på en måte peker seg ut på en del områder. Uten at det skal bli noe sånn moraliserende eller noe sånt her. Men hva er utviklingen i samfunnet på en måte? Tenker jeg på det her med tette skott. Jeg har jo jobbet lenge som barnehagelærer, og vet jo at det har vært til tider i gamle dager ganske sånne tette skott. Men jeg tror at barnehage og skole kan ha utbytte av at dere kommer ut, peker på de områdene hvor dere ser at det nederste feltet i den trekanten som snakker om, hvor er det BPI-en virkelig skal på bordet og i gang. Altså, del av deres erfaring, hva dere ser, for dere ser jo de ungene der hvor dere kommer til tak opp gjennom. Gi oss de innspillene, vi trenger den faglige påfyllet. Og så er det utfordring i barnehage og skole. Det er utfordring i barnehage med bemanning. Vil vi se noe av det? Jeg, som en gammel hygiene, jeg tenker at vi kanskje kommer til å se noe av det, at vi ikke har bemanninger og omsorg 100% i barnehage lenger. Så stod det noe om anonymitet, og det vet jeg jo at det har gått litt sånn. Men skjønner det riktig at det går an å stille melde anonymt? Altid. Altid, ja. Ja. Det er bare sånn kort, fordi at barnevernet har jo begrenset ressurser. Hvis de skal ut på alle skolene og i alle barnehagene og kanskje til helsestasjonen og litt sånn, så kjører vi jo i gang. Vi har jo fagdager på BTI-satsningen. Vi skal ha en i oktober, og da skal vi se hvordan vi skal jobbe på nivå 3. Det er jo der vi har kommet. Hvor det er behov for flere aktører inne rundt en familie. Men vi må starte en plass. Vi klarer ikke å starte på alle plassene. Men ja, så vi får se hva vi klarer å tenke på en sånn fagdag. En replikk til det. Kurs- og planleggingsdager. Felles kurs- og planleggingsdager av barnehageansatte, for eksempel. Vi har masse utviklingsprosjekter som er sånn grunnleggende. Da går det an å invitere inn. Og vi kommer ut. Når vi har anledning å få det til, og vi bare får spørsmålet litt i god tid, så kommer vi ut. Det gjør vi alltid. Så spurte du om utviklingstrekk. Det vi ser, det er jo det at det manifesterer seg i noen på alders trinn, så blir utfordringsbildene sterkere. Og at de kommer egentlig ganske tidlig fra 10-12 års alder, så ser vi at her går det utenfor bakke. Og da er ofte motivasjonen så sterk, og dragningen er så sterk, gale veien, at det er vanskelig for foreldrene. Vi ser fortvilte foreldre som prøver alt hva de kan. Vi ser skoler som prøver alt hva de kan, legger til rette på alle mulige måter. Men motivasjonen til ungdommen, eller ungdommen, jeg vet ikke om jeg skal kalle det en gang, for det er nesten som at de er unge, altså. Men motivasjonen til, eller hva som enn er grunnen til at de synes det er så vanskelig, livet deres blir for vanskelig til å være inne i den vanlige firkanten. Og da er det jo vi som utfordres på, kan vi hjelpe dem på andre måter? Ikke bare barnevernstjenesten, og da ser vi i form av Harstad kommune. Det er vi som må se på det. Og det som er viktig, det er jo at vi bruker tallene til barnevernstjenesten for å se på, i forhold til det forebyggende arbeidet, og se på hvor er det vi må rute innsatsen. Anne Inge, du er sist litt med spørsmål. Ja, det er veldig god og presis orientering. Det er stor pris på det, og også gratulerer dere med at det tross for at ting øker, så har vi fått det sykefravær. Det er relativt sånn unikt å få til at når ting blir verre, så kaller man også få det sykefravær. Jeg er litt opphengig av dette som går på forebygging og det, fordi at hvis vi liksom fortsetter akkurat sånn som vi gjør i dag, så kommer nok det her til å se likt ut om 2, 3, 4, 5 år. Så det er jo bra at denne reformen inneholder et
litt punkt om forebygging. Og det ene element av forebygging jo de ansatte, at man får tatt vare på de ansatte, får kompetanseutvikle av dem og så videre, at de får satsa på de ansatte som vi har. Kompetanse er faktisk forebyggende i seg selv, at vi har flinke folk. Men tilbake igjen, bare sånn, det kan jeg at du, Tor, kunne svare på det, men når det skal lages en plan her for forebygging, og som du sa, det ikke noen alene som skal gjøre det, men blir det en tidsstående plan, eller når vi har sett på, planstrategien, så har du jo plan 33, plan for tidlig innsats, helsefremme, det skal inn der. Ja, det er jo sånn greit å vette hvor den planen skal inn, så på en måte forlenge under oppvekst og kultur, og om den da kommer hit eller dit, så man får følt litt med i dette her, for å satse forebyggende er utrolig viktig, så... Men kan du ta det en gang til? Jeg er sikker på hva jeg svarte. Jeg skjønte at du kanskje snakket om to planer. Ja, det er det han egentlig gjør. Nei, fordi at det står, i reformen så skal det lages en plan med forebyggende, og det nevnte om Marianne. Ja. Og så når det er inn i planstrategien. Plan for tidlig innsats skal også ivareta det. Ja, inngår det der. Ja. Så det blir ikke to planer. Det jo, det blir faktisk også to planer, men det inngår, men det inngår i der. Ja. Ja. Det er greit å ha kontroll på dokumenthierarki her. Takk. Perfekt. Da vi kommet til enden med det her med spørsmål. Jeg lurer på en ting. Jeg ser ikke at det kommer inn tilleggsforslag, og jeg lurer på om det blir å komme til. Hvis det ikke kommer, så tror jeg de hopper over debatten, for nå har vi et kvarter igjen før vi tar på etter. Lisa Førnesvik fra Venstre kommer tilbake. Nå har vi fått inn en kjennelsesøknad fra Kristallandforskning. Så da går vi rett på votering. Det skal jeg lette noen. Ja. Er det noen som kan stemme imot hvorfor finnes det ikke? Og det er en stemme i stilling, en stemme rett og slett. Ja. Vi har to saker igjen. Jeg har en kvart på tre, og en av de her sakene får vi unnagjort. Før vi har en gruppe. Vi starter med regnskap årsberetning 23. Vi skal åpne talerlista. Så skal det, eller vet du om vi stenger talerlista etter første inntegn av meg? Jeg tenker ikke meg. Jeg tenker meg som jeg sier for meg. Denne saken her, den kan vi ta til etterretning. Det her kommer vi tilbake igjen til i kommunestyret. Så jeg tror ikke vi stenger alle for alle sånne ting. Så går det på... Ja, da går det... Si og sånn. Nei, ok. Så da skal jeg ta listen vi går til votering. Er det noen som har tatt å stemme imot? Nei, da er innstillingen enstillingen. Ja, så har vi sak, siste sak. På statskapet i dag, plan strategi for økonomisk bærekraft. Innledningsvis så har jeg lyst til å si at det er en veldig omfattende, omfattende sak, og jeg er helt sikker på at alle av oss blir å ta det her innen vi partiet. Så vi åpner debatten, og så ser vi hva som skjer, men jeg anmoder og håper at vi klarer å holde det en ganske tydelig ramme, så vi kan avslutte på en fin måte lang. Jeg tar det liste åpne. Jeg tenker seg et fordel til. Hvis ingen har tegnet seg nå, så spør om vi er klare til å gå til votering. Runder vi en. Er det noen som ønsker å stemme imot forslag til innstilling? Det er det ikke. Da er innstillingen enstemmig vedtatt. Da er vi kommet til andre i dette møtet. Jeg takker dere alle for en veldig utfyllig møte. Takk.